I dag så har vi litt eske, og vi spiller på eske 7 Aftermath. I hate this map! Ok, nå begynner vi. Ok. Og så rådde han ut forbi. Det går skyte oss. Vi kan gå til han. Thank you for this good stuff. Jeg er allerede nesten sterkere. Vi prøver å se. Jeg vet ikke Iron Sword der nede på der. Men det er en tier 2 der, så jeg tar den. Hva er det? Jeg hater det der. Nei, hvis du lurer ikke hva, så var det bare noe. Jeg tror bare noen prøver å ringe på Skype, da kommer det sikkert ikke det. Men yeah, someone tried to call me on this Skype mobile. Så ikke bare ha, fordi det kan være med for. Det ser ut som noen har vært der, fordi da hadde de ødelagt veien. Feil. De kan ikke komme seg opp her ute etter feilhacker. Nå blir jeg stakket, så jeg kan ta han der nede. Kan ikke komme seg opp. Det vet jeg, men jeg er fortsatt redd. I don't know why. De to. Jeg allerede har seriøst tullet med meg. Vent, men jeg kan lage av. Ja, jeg kan lage sånn. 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 Ja, så det er gode gamle dager. Jeg prøver ikke på tier 2 oppe, fordi det er en fyr her som jeg ikke så på første gang. Og det er hacks! Hacks! Det er hacker. Det er en hacker. Det er en hacker. Du ser liksom at det er en hacker. For en hacker. Hacks! Ok, det var bra at jeg filmet. Fordi jeg skal se en som jeg kjenner, en som har YouTube. Han har litt mange abonnenter. Jeg skal spørre om å få legge ut hans video på hans kanal. Fordi du ser at det er en hacker. You see that? Ok, nå skal jeg se på deathmatchen. Jeg tror han døde. Jeg tror han døde. Jeg
Nei. Døde nå. Der. Og der er my shoes. Og der er my potter. Og der... Ok. Vi ser hvordan dette matchen går. La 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 la. Okay. Yes, I know. Det er nok på noe. Jeg tror det. Ok, så jeg tror kanskje det er hacker. Nei, jeg tror ikke hackeren ikke med fordi han døde. Han vinner. Han er pro i PvP her. Et skudd til. Et skudd til nå. Et skudd til. Ja! GG! GG. GG. Good. Good. Ja. Da ses vi i neste runde. Er dere ut? Ja, ok. Jeg mener det. Nå snakkes vi i neste episode. Nei, men neste game. Tilbake med Liverler! Ok. Jeg vet det ble litt dårlig kvalitet på den der Eskimos-videoen, men det er ikke noe jeg kan gjøre for. Jeg la den ut som 700p. 720, tror jeg det var noe. Men han vil ikke tydeligvis ikke det. Noen av videoene er det god kvalitet på, men ikke alle videoene. Just food. What's just is that? In this house. Det er feil. Kom her. Jeg kan take it out. Åh, han var god med råd. Seriøst? Ok, nå gidder jeg ikke. Jeg kan ikke bare. Da stiller det alt som jeg ikke står og ser på. Ok, snakkes i neste runde. Hei sann igjen. Denne videoen her, den er ikke bare esken. Den er liksom mange runder. Og så mange runder ja, med forskjellige games. Skal hive oss Steffen, Block Party, The Lab. Det kommer kanskje det. Jeg vet ikke. I don't know. Maybe not. Maybe not. Ok, det er Tomb. Ser du? Det er Tomb. Jeg er ikke ut. Sånn. Skjønner han. Nei, så holdt jeg på førsteplassen. Nei, så. Ok. Fillen. Så dumt det var. Hacks. Epic fail. Who was trying to... Jeg greide å overleve lenge.
Åh! Jeg tror han bor en båt. Kan jeg første slag på han? Kaks! Det er så teamwork! Har feil. Okay. Jeg synes ikke, jeg har blitt så dårlig her. Okay. Et liv igjen, det tror jeg. Passer på litt. Ok, så bare ta den der. Åh, fikk han! Oh god. Åh, tilbake, nei, tilbake! Tilbake, please, please, please. Det var han med igjen. Ja, så snakkes vi neste runde. Den 9. Jeg tror det var sånn, det var noen i 28. Ja, når jeg var oppe, så var det 11 som hadde våpnet på This is ski. Do we take in that? Okay, we're going to keep this. Oh, verdens beste rustning! Verdens beste rustning! Se for en god start! Se for en god start! Vi skal ikke til, vi skal her! Skal til Iron Sword, vet du. Ok, jeg tipper kanskje jeg kommer til å vinne, fordi jeg har sykt god armor. Jeg har den beste nå. Det er en der oppe allerede. Og 2 der oppe. Ja, det er ikke. Ok, så han tok. Kanskje vi kan lage oss en Iron Sword. Kanskje, med. Jeg tror dette ble den siste runden. Jeg sa det skulle være mye mer, men jeg har litt dårlig tid på meg. Dr. Chicken. Den der. Så hvis dette... Ok, nå... Jeg tror jeg skal inn på Skype på PC-en, se på mobilen. Oh crap, think of mistakes. Please win an iron, please win an iron, please win an iron, please win an iron. Yes. Take an iron rod. Okay, så går rundt her. Så bare skriver vi på Skype. Hvor er du hen? Du er her. Og så skriver jeg rekorder ringer etterpå. Sånn. I det her. Vi får rod.
å rekke til den der. Can we rock one more? Can we get some more? Can we get one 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 more? Can we... Yes, we can! Yes, we can! Can we get one, please? Oh! Okay, det var synd da. 5. Okay. No. Good luck. Okay. Whoa. Okay, han må gå på buret. Okay, takk for bilen. Takk for bilen. Oh god. Det var enkelt. Tog med den bua der. Nu skal vi så sådan. Sådan faktisk. Skal jeg droppe lidt softere end den. Den. Allah, hvorfor lagde den ikke? Okay. Okay, prøv. Okay, jeg får. Fik ikke ironskoene. Du kødder med mig. Jeg fik ikke ironskoene. Hvorfor gjorde jeg det? What the heck? Fail. Hej, jeg kan ikke i det. Hvorfor går du bare til mig en dritt? Nej. Ta han. Don't let me. Oh god. Vi gjør det samme her. Vent, vi må ha sånn. Det. Men det går ikke til å si. Ok, dette blir død inn. Ok, nå ble jeg noe dårlig med bø her. Der er han. Hva gjør det? Ok, kom på han. Yeah. Lol. Okay.
Yay, så veldig bra. Yeah. Ok, det var bra. Fjorden vant igjen. Han skrev at jeg var i pysa, og det var han som var noob. Han noob. Ja, ok, så snakkes vi i neste episode, og så goodbye.